Men da faen med en luring her nå. Statsbygger kontakter meg og sier at vi vil ha litt råd og vink. Vi skal til å male bygningene, ikke bare ditt, men også andre. Og det jeg spør om jeg kan gi litt råd og vink, hvilket jeg holder på med og skal gi i form av en rapport. Å restaurere, da betyr å gjenskape verdigheten som bygget hadde når det var nytt. Skal du restaurere, så må du vete. Når du skal vete, så må du dokumentere. Og det er da jeg holder på med. Jeg holder på med å dokumentere hva farge som har vært på bygget når det var nytt. Da lager jeg en malingstrapp. Og hvis du ser på veggen her nå, så har jeg lagt malingstrapp P, det vil si jeg holder på med den andre. Og har da funnet ut at det har vært 11 strøk, 12 i dag, lag med maling på dette huset. Og jeg dokumenterer også at det har vært et særdeles fargerikt bygg når det ble bygd. Fargene i dag er blitt veldig hvite, det vil si motestrømningene har ført til at nei, man maler det hvitt. Og da er fargerikdommen malt over. I begynnelsen så var det en lys oker på denne brystningspanelet som vi ser her. Så går lys oker, så går det over i en beige farge, innom en blå farge opp i lys, litt mørkere lys igjen, off-white, og så kommer det beige igjen opp i gult. Og så kom helt opp i dagens hvite utgave. Dette er veldig spennende arbeid. Det er nesten litt sånn arkeologisk. Jeg grever meg litt ned. Jeg kan se hva type farge det er. Om det er rød, hvitt, svart og brun, hva type farge. Men også hva malingen er lagt av. Rimeligvis er det en linoljemaling som er brukt. Og den må ha vært veldig god. Dette her huset er temmelig gammelt. Og se på disse bordene. Se på at malingene henger veldig bra. Og men hvis du prøver å stikke inn kniven i dette bordet her, du har ikke sjans. Det er knall. Det er det vi kaller for malmfura. Dette her er tre av ypperste kvalitet. Så Eidsvollsbygningen, som er på folkemunne etter dette huset her, den er et solid bygg. Som nå skal få tilbake igjen sin fargeprakt. Hvis en ønsker det.